Da tror jeg vi er live. Hei og velkommen. Vi skal ha en Q&A, stille spørsmål med SIT-ansatte og NTNU-ansatte. Jeg kan starte med meg selv. Jeg heter Håkon Heinz og er nestleder i Studentparlamentet og vært litt diverse på studenthus og ja, litt forskjellig. Så kan Jørn introdusere seg? Ja, hei, jeg er Jørn Brolsen, viserektor på NTNU i Gjøvik. Ja, og Gunn? Hei, jeg heter Gunn Ramstad, og jeg er seksjonsleder for seksjon for utdanning på Gjøvik. Og til slutt Einar. Og hei, jeg er Einar Skare og er leder for studenthusene i SIT. Det vi skal snakke om i dag er litt forskjellig, hva som skjer med korona, studietilværelsen, kanskje hva som dukker opp på eksamen og eventuelt forandringer der. Og så tenker vi bare ha litt avslappet stemning, ta en kopp kaffe sammen med oss, selv om jeg ikke drikker kaffe. Så kan vi bare starte egentlig. Det første jeg vil spørre om er, vi vet at campus er stengt nede, og hva er det som egentlig skjer i bakgrunnen? Er det mye møter? Er det rolig for tiden? Kan ikke du starte litt om det, Jørn? Ja, nei, det er jo ikke rolig. Det er veldig rolig på campus, sånn som jeg regner med at dere har bak fasaden. Og det som kanskje er litt vanskelig å se, eller vanskelig å få øye på, det er at det er skal vi si, beredskap og daglige møter i alle mulige linjer og nivåer. Altså rektor og hele NTNU har satt det vi kaller sentral beredskap, det vil si at det er noen som møtes nesten daglig for å diskutere de overordnede tingene som gjelder hele NTNU. Og så har hvert fakultet, hvert område satt beredskap, sånn at dekaner og andre har i daglige møter for å takle situasjonen. Og så har vi på Gjøvik hyppige møter i det vi kaller stedlig beredskap. Altså hva er det vi på Gjøvik som har med at vi er på ett sted, på tvers av veldig mange linjer, hva er det vi må ta hensyn til å gjøre? Så her er det veldig mye møter for å koordinere og prøve å finne ut av hvordan vi skal løse den nye virkeligheten. Og det har jo vært nå det er vel 3 uker siden vi gikk i denne her lockdown i Norge, og NTNU ble stengt. Det ble vel besluttet den 13. En skikkelig fredag den 13. greie. Så fra da har vi operert på en helt ny måte. Og store konsekvenser for dere studenter selvsagt, og for alle ansatte. Så dette er en underlig tid, men sånn er det. Ja, hvordan opplever dere i SIT, Einar? Er det rolig der også? Det skjer jo ingenting på studenthus, og kantinen er stengt. Og hva gjør dere for tiden egentlig? Det er veldig mye av det samme. Vi har jo permittert veldig mye folk. Alle som på en måte er på kantiner, kaffebarer, treningssentre. Men møtevirksomheten er høy, og vi har alle fått nyvunnen digital kompetanse, som vi kanskje ikke hadde fra før. Ellers så bedrives det en god kartleggingsarbeid. SIT råd er i gang med å kartlegge studentenes behov og ønsker i denne perioden. Og så forbereder vi jo nyåpning, som vi jo ikke aner når kommer, så godt som overhodet mulig. Så det er mye å gjøre, overraskende mye å gjøre. Ja. Ja, du sa jo dette her med forberede nyåpning, og jeg lurer på, Gunn, er det sånn at dere begynner å se fremover til neste semester, eller er dere for opptatt med eksamen og utfordringer der? Ja, det er jo litt begge deler. Vi er både kortsiktig og langsiktig planlegging nå. Det har vært veldig hektisk, som Jørn var inne på. Og det handler jo om, for det første, all tilrettelegging av undervisning, digitalisering. Og så nå så er det veldig fokus på eksamen og eksamensperioden som kommer. Og det handler jo om å imøtekomme deres, altså studentenes behov, sikre gjennomføring av eksamen innenfor et visst regelverk, hindre at dere ikke blir stoppet i progresjonen i utdanningen. Altså alt dette med utgangspunkt i hva som er det beste for studentene. Og så, samtidig nå så jobbes det med diverse scenarier, så vi jobber også med scenarier inn mot august, mot det som kommer til å bli utsatt eksamen.
hvordan denne skal være. Vi har mye endringer i vurderingsform, vi har endringer i karakterskala. Det sitter folk nå og jobber antagelig til og med onsdag kveld for å få alt dette på plass. Og så det opptak, selvfølgelig. Det søknadsfrist til samordnet opptak på 2 dager etter påske. Så vi har beredskap på opptak i påsken. Vi vet allerede at det internasjonale opptak forsinket. Det kommer antagelig nye, eller helt sikkert, nye uttalelser og bestemmelser på det rett over påske. Det samme gjelder jo utveksling for neste høst. Så det mange ting som skjer. Det jobbes på mange bakrom akkurat nå. Jeg bare tenkte på det her med om vi tenker fremover, som du spør om, Håkon. Det klart, på NTNU nå så har vi begynt å snakke om 3 ulike faser i denne her tida vi inne i. Og den første fase fra det begynte og til påske, altså til nå har vi snakket om hva vi må akutt gjøre. Og det har jo vært veldig mye fokus på aller først å kommunisere med studenter og ansatte i utlandet. Og gi de på en måte forsikring om at de ønsket hjem, og at vi har bidratt til å få de hjem, både økonomisk og andre ting. For det så usikkert i mange land, og der har vi jo... Så det var veldig mye sånn krise og jobbing i starten der. Og så selvfølgelig var det også en av de aller viktigste tingene, det Gunn var inne på, at det første fase nå, det å sikre at studentene så godt som mulig kan få gjort seg ferdig med studiene sine. At dere kan få tatt eksamen, få gjort oppgaver, og i det hele tatt at vi klarer den digitale omleggingen. Så det har vært, jeg vil si, det har vært 150% fokus og jobb nå. Men så må vi jo se fremover, og vi på en måte snakker om nå tida frem til sommeren som en slags mer overgangsfase, hvor vi ser at vi må håndtere masse sånn direkte pandemisaker, altså det med smittevern, sørge for at ikke studenter og ansatte blir syke ved at man samles eller på andre måter på campus og pådrar seg smitte. Så det på en måte en bit av det, men det også hvordan vi kan gjøre virksomheten vår, kjøre studier og forskning i best mulig grad. Og så jo fase 3, som vi har begynt å kalle det, det jo hva som skal skje til høsten. Og vi jo veldig spente nå på hva regjeringen kommer til i neste uke, når de skal kunngjøre på en måte fortsettelsen av restriksjonene. Og der tror jeg mine holdt på å si, gjetninger like gode som dine, eller som hvem som helst. Dette veldig usikkert hva som skjer. Men vi ligger på en måte og prøver å diskutere og se og gjøre de tiltak som nødvendige da, for at vi tross alt skal klare å drive NTNU. Og pri 1 studenten, altså det blitt sagt veldig mange ganger. Altså forskning viktig, men det har også vært snakket om at man for eksempel kan bruke stipendiater og andre hvis det virkelig kniper på å gjøre undervisning, at en del ressurser må kjøres over på det for at pri 1 at studentene skal få gjort seg ferdige. Takk. Ja, du sa jo dette her med at dere begynner å se mot høsten, og i hvert fall jeg jo ganske selvst over eksamen og hva som skjer der, så Gunn, kan du liksom si hva det som egentlig skjer? Kan vi møte opp på eksamen, eller må alt skje digitalt? Ja, altså nå i vår så vil det jo ikke bli noe skriftlige eksamener med tilsyn for noen studenter på NTNU. Så akkurat i disse dager så har vi fått inn meldinger fra alle fakultetene om omlegging av vårens skriftlige eksamener. Og de fleste eksamener blir gjort om til hjemmeeksamen eller muntlig. Og dette kodes nå om i hele det studentadministrative systemet, slik at det skal være klart å komme ut til gjennomføring så fort som mulig. Noen eksamener som vi har sett det, så det kom i universitetsavisa i dag. Noen emner blir også avlyst i vår og satt opp igjen antageligvis allerede da til høsten. Og det vil være emner som ikke lar seg endre vurderingsform på. Og så diskuteres det nå, det sitter nå en arbeidsgruppe og skal jobbe, og jeg med i den. Vi skal jobbe også i neste uke for å se på hvordan da utsatt eksamen i august, uke 32 og 33, skal kunne gjennomføres. Ja,
Og det jo slik at, som jeg sa, eksamen veldig stressende, og vanligvis så pleier jeg da å gå til sitt og til hus og liksom ha det litt gøy da. Og hva gjør egentlig dere i sitt med det, og alle studenter sitter hjemme? Det noe man kan snakke med eller et eller annet, hvis man kjeder seg rett og slett da? Ja, vi har jo, blant annet så vi veldig, veldig glad for at husstyret har tatt litt ansvar i forhold til å på en måte få opp gode aktiviteter for studenter, blant annet den samtalen her. De har jo også opprettet en quiz, og i morgen hører jeg rykter om at det skal være DJ-aften, hadde jeg kalt det, men det fordi jeg 50 år gammel. Men i tillegg så har jo sitt råd med en gang det skjedde, opprettet samtaletelefoner som operative hver dag. Og vi har også egne tilbud for studenter som på en måte har behov for å prate med noen enten i fellesskap eller en-og-en-samtaler. Så kan jeg si at vi hadde et allmøte i sitt i dag, og fokuset vårt jo å veldig tydelig på studentene, og vi veldig mange som har veldig lyst til å komme tilbake på jobb og bidra. Og så vi bare håper og krysser fingre. Ja, og det jo slik at hele Norge jo i samme situasjon nå, så jeg tenker jo ikke på om jeg student i Gjøvik eller i Trondheim eller på NTNU, eller det kunne vært UiO for alt jeg vet. Men det noe som spesifikt for Gjøvik som vi trenger, eller som vi stolte av utfordringer vi har akkurat i Gjøvik? Kan du si noe om det, Jørn? Det jo veldig interessant å sitte og reflektere sånn som det du gjør, Håkon, for det vi ser når vi nesten over natta blir en, skal vi si, digital institusjon, et digitalt universitet, møter skjer på Skype eller Teams, undervisningen legges om til Teams eller Skype eller Zoom, og det brukes ulike digitale verktøy, så forsvinner jo på en måte geografien. Altså en student kan jo sitte, det greit at du sitter på en hybel på Tongjordet, men du kan jo like godt sitte i Alta nå og være student på NTNU, og da har det jo på en måte ikke så veldig mye å si om du på NTNU i Gjøvik eller NTNU i Ålesund, fordi at i den digitale verden forsvinner jo geografien. Slik at det vi gjør her på Gjøvik, det liksom, nær sagt, så lenge vi ikke får lov å bruke huset eller møtes på kantina eller sånn, så blir jo på en måte det vi gjør på Gjøvik ikke så fryktelig mye utover det at vi backer opp det som skjer i linja. Det som skjer på en måte på hele NTNU. Men vi forbereder oss jo på det som skal komme, at vi åpner en campus, og vi prøver jo også å bidra til at den fysiske delen av studielivet, skal vi si, blir lettest mulig. Altså sånne ting som at, jeg får skryte litt av sitt da, sånn som at dere har nå allerede tømt varelager i kantina et par ganger og bidratt til de studentene som på Gjøvik, at de får sine ting, eller får varer, at vi har noen kreative folk på IVB i første omgang nå, altså Institutt for vareproduksjon og byggteknikk, som kjører det de kaller Skype-lab. Altså de lar labingeniører være på labben, og så lar de studentene som skal gjøre oppgaver sitte på Teams eller noe og instruere labingeniøren, slik at de får gjort laboppgaver uten å møte på campus. Det jo sånne ting som vi gjør lokalt på Gjøvik. Og så har dere sikkert også sett at vi har respondert på helsevesenets behov for smittevernutstyr, og bruker alle disse her 3D-printerne bort på labben vår her til å bidra til noe som blir en, skal vi si, i hvert fall sånn akutt hjelp da, før dette kommer i eventuelt større produksjon. Så noen ting gjør vi jo som har med geografi og Gjøvik å gjøre, men det som du også var inne på, Håkon, at det har egentlig ikke så mye å si hvor NTNUs ulike campus akkurat i disse dager da. Bortsett fra det at vi har våre nettverk, ikke sant? Du har dine studenter, det dere som på huset, det dere som i ulike, altså i
ulike studieløp. Dere må jo på en måte sørge for å styrke den, skal vi si, de nettverkene dere har fra før. For det er jo det primære stedet hvor man nå kan etablere nettverk. Det er den geografiske, skal vi si, underliggende strukturen her. Så jeg synes jo det er veldig bra det som dere gjør her nå, med å dra i gang ting, quiz, andre sosiale ting, studentradioen her. Det er kjempebra at dere gjør sånne ting, og det har også vært en ganske sterk utfordring til emneansvarlige og de som er ansvarlige nede på studienivå på alle institutter på Gjøvik, ta kontakt med studentene nå mer enn vanlig. Fordi at det er jo den linken vi har til studentene gjennom studieprogrammene, gjennom emneansvarlige. Og så gjør dere en fantastisk jobb med å prøve å få opp sosiale arenaer. Så der er jo viktig at alle engasjerer seg. Og bruk alle kreative, skal vi si, ideer, og bruk den digitale infrastrukturen til å skape sosiale møteplasser, tenker jeg. Ja, du snakker om sosiale møteplasser, og for mange er jo det nettopp da studenthuset som jeg pleier å henge på. Jeg lurer på, blir det en avslutningskonsert i år? Hva skjer med fadderuka? Kan vi forvente noe spennende der, eller venter dere og ser? Einar, kan du si noe om det? Det er jo en utfordring. Per i dag så sitter vi jo og planlegger egentlig 3 store arrangementer vi foreløpig ikke kan si om noe av. Vi har jo en sommeravslutning, og vi har et studentmottak, og vi har en byfest, og der er vi bare nødt til å sitte på gjerdet. Altså sånn helt personlig så er det vel vanskelig for å tro at det blir noen stor avslutningsfest utendørs på huset i slutten av mai. Men et studentmottak må det jo bli uansett, både for sitt og for NTNU. Og per i dag også sitter vi og ser på to parallelle versjoner av det, da. Men det er klart det er en utfordring å ivareta det, å se og bli sett og på å inkludere i et fellesskap digitalt. Ja. Det skal man ikke underslå. Men vi er på ballen og håper vi skal lykkes å få på plass gode systemer for det også. Når det gjelder arrangementer i regi av NTNU, så er det jo sånn allerede bestemt at vi skal ikke ha noen arrangementer nå fysisk på campus før sommeren, altså ut juni. Slik at vi har allerede nå måttet rett og slett avlyse vårt personalseminar sommeravslutning som var planlagt midt i juni. Men det er jo en NTNU-beslutning, hva sitt gjør, det vet jo ikke helt, men det vil jo veldig sterkt avhenge, tenker jeg, av de signaler regjeringen kommer med nå i neste uke. Men så håper vi jo alle og tror at vi på en eller annen måte kan begynne å møtes igjen fysisk fra høsten, da. Ja. Det er liksom håpet. Så fra NTNU så kan vi si at alle arrangementer i regi av NTNU blir avlyst til og med juni. Og det betyr jo at bacheloravslutninger og sånne ting også er avlyst nå i vår. Og så jobbes det jo faktisk også med ulike scenarioer også for høsten, fordi det er så mye vi ikke vet enda. Men vi håper jo at vi skal kunne starte opp igjen på immatrikuleringen. Men det er jo lov å ha bacheloravslutninger på Zoom, ikke sant? Det er det, men ikke de tradisjonelle. Nei, man kan ikke møtes med middag og si findressen og finkjolene sine, dessverre. Men alle kreative løsninger, og det tror jeg det blir mange av, kan hende det blir både underholdning og konsert og bacheloravslutning i cyberspace, ikke sant? Absolutt. Ja. Jeg vil bare oppfordre alle til å stille oss spørsmål. Vi skal ta en spørsmålsrunde nå til slutt etter vi har snakket litt, så still spørsmål i chatten eller på Twitch. Og så snakket dere jo akkurat om bachelor og uteksaminering, og hva skjer egentlig med mastergrader og bachelorgrader? Heldigvis så må ikke jeg ta det, men får vi gjennomført disse her, Gunn? Ja, jeg tror det ser sånn ut som at de fleste får
får gjennomført i løpet av våren. Det er flere institutter og program som har utsatt innlevering, noen har ikke utsatt, og det er noe utsettelse på master. Men det ser ut sånn som at det meste på Gjøvik skal komme i havn, altså. Det gjør det, og ikke minst også takket være kreative løsninger, som for eksempel denne Skype-labben som Jørn var innom i sted. Så fullføres det nå spesielt bacheloroppgaver på bakgrunn av det som gjøres der. Ja, det kan jo bli kjedelig etter hvert å bare sitte hjemme, og jeg lurer egentlig på, jeg prøver jo ikke å ta kontakt med mine venner og spille eller være på Skype et eller annet. Er det noe dere anbefaler fra sitt om hva studenter burde gjøre, og hva vi gjør best da? Vi får jo ikke lov til å møte hverandre dessverre. Ja, vi forsøker jo å komme med daglige tips, både da i forhold til aktiviteter og bollebaking og turgåing og turmål og diverse i sosiale medier, så jeg på en måte anbefaler å følge oss der. Personlig så på en måte jeg ute og går tur på i hvert fall 7-8 kilometer hver eneste dag, og det kan anbefales. Det masse vakre turmål på Gjøvik. Ellers så på en måte handler det jo om å ta i bruk disse chattekanalene, alle disse sosiale mediene. Så, ja. Og så det jo ikke slik at det forbudt å møtes. Altså man kan jo gå en tur og være 2-3 stykker og gå en tur ute. Det jo fortsatt mulig. Og det handler jo også om som medstudent å liksom ta litt sånn vare på hverandre da. Det går an å være sammen på avstand uten å være for store grupper. Det jo kjempeviktig at vi forholder oss til de retningslinjene som nå gitt fra nasjonale myndigheter. Jeg vet ikke hvordan dere føler det, men jeg føler liksom at det underlig. Altså, til daglig eller vanlig, i vanlig situasjon, så stikker du bort på nabokontoret eller liksom i samme etasjen og tar med kaffekoppen og slår av en prat. Mens i disse dager hvor det på en måte like stort tastetrykk å snakke med en i Trondheim eller en i Genève, som en på nabokontoret, så merker jeg selv at jeg har lavere terskel for å kanskje slå av en prat og en kaffekopp. Ta med kaffekoppen på Teams, og så koble deg opp og bare ta en prat med folk som du vanligvis ikke gjør det med. Sånn at jeg tenker at man skal også utnytte muligheten med at man nå kan være uformell og sosial med folk i hele nettverket sitt, samme hvor de i NTNU-systemet, og samme om du kanskje ikke pleier å slå av en kaffeprat med de så ofte. Så jeg tenker at det den der utfordringen som jeg vet at rektor ofte tar med å ta vare på hverandre. Altså det sånn at noen har en terskel for å ta første skritt, mens andre har lettere for det. Så det noe med å se sine medstudenter og rett og slett bare ta og klikke seg inn, kalle de opp på Teams eller det verktøy som man tenker vanlig, og svarer de så svarer de, og svarer de ikke så de opptatt med noe. Og da kan man prøve igjen eller sende en melding av et eller annet slag. Så det jo faktisk veldig lett å møtes nå da. Og utnytt muligheten, og som Gunn sier, hvis det en eller to man vil gå en tur med, så går det an å gå en tur og holde avstand mens du ute, sånn at man kan se hverandre også. Ja, du sa jo at det mulig å gå tur, men jeg lurer på, jeg vet at noen studenter i Gjøvik, og noen kanskje hos foreldrene sine. Har dere noen anbefaling i forhold til påskeferie? Burde man kanskje dra hjem og besøke familien som man ikke har sett på noen måneder, eller det kan jo bli ensomt alene på hybelen. Hva tenker du om det, Gunn? Ja, det jo et dilemma. Jeg ser jo det at hvis man kan bli hentet, og hvis man nå har på en måte fulgt de anbefalinger som gitt, jeg hadde nær sagt og oppført seg som man bør de siste 14 dagene, og familien eller foreldre hjemme har gjort det på samme måten, så har jeg jo stor forståelse for at familier ønsker å møtes i påsken. Så det handler om å være forsiktig, ta de forsiktighetsregler som finnes,
Kan du bli hentet, så jo det fint selvfølgelig, fordi vi anbefales jo ikke å bruke offentlig transport. Men det viktigste nok å ta en prat med de der hjemme og avklare, er de friske, du frisk? Har du oppført deg ordentlig, rett og slett? Fordi det handler veldig mye om det nå. Å gjøre litt, det litt sånn uvant i vår kultur, eller sånn som vi har det vanligvis, hvor alt diskuteres og tas opp i store plenumsmøter, og vi blir enige og sånn. Og nå, mens nå så skal vi bare på veldig mange områder gjøre det vi får beskjed om. Og vi litt ulikt rigget til å ta imot sånne beskjeder, kanskje. Jeg må si at jeg... Ja, det et godt spørsmål, Håkon, men det du svarer, Gunn, jo helt i tråd med det faktisk Bent Høie svarte her på en pressekonferanse for et par-tre dager siden. Og studenter kan dra hjem, men selvfølgelig det noe med å ta de forholdsreglene som du sa, Gunn, som Bent Høie også sa. Og så det jo et dilemma hvis foreldrene bor i Tromsø og du bor her. Og spesielt hvis man da har lyst til å komme tilbake igjen til Gjøvik, tross alt etter påsken, man må være i 14 dager i karantene, histopist. Så det noen utfordringer med det, men man må ikke sitte på Gjøvik i 14 dager og være ensom hvis man kunne dra til Oslo eller et annet, skal vi si, en litt mer nærliggende sted. Så hør på Bent Høie, får jeg si da. Hør på Gunn og Bent Høie. Ja, Gunn og Bent Høie høres ut som gode mennesker å høre på. Vi ble jo tatt litt på senga av denne krisen. Jeg var selv i Trondheim og prøvde å skynde meg hjem så raskt som overhodet mulig, men jeg lurer på hva kan både vi studenter ta med oss videre og lære av dette, og hva har NTNU og sitt lært av dette? Kan du starte noe med det, Einar? Oi, det var et stort spørsmål. Som sagt, vi har i hvert fall blitt veldig gode på nye digitale plattformer, og det jeg sikker på kommer til å bli brukt mye mer som verktøy fremover for å både nå fram med budskap, men også som arbeidsverktøy. Og så kjenner vi jo på et økt samhold i egen organisasjon, og mye omsorg for studenter, så altså at man kan bli mer fellesskapsorientert av dette, det tror jeg, det synes man jo bra. Ja, har du noen tanker om hva dere lærte? Ja, nei, det jo i tråd med det Einar sier. Altså, det som jeg har virkelig vært skal vi si, imponert over, det hvordan den skal vi si, IT-strukturen, altså den digitale infrastrukturen vår har tålt dette her. At man nærmest fra en dag til 2-3 dager etterpå har gått over fra å være en organisasjon som har operert veldig mye fysisk, til å bli en full digital organisasjon, hvor møter, sosiale arenaer, undervisning, alt skjer på nett. At Norge har tålt det, og at NTNU-systemer har tålt det uten... Jeg tror ikke jeg har hatt et kvarter nedetid på hjemmekontoret mitt nå i løpet av 3 uker. Og jeg hadde en bitte liten utfordring. Da kom IT-tjenesten på Skype og tok kommandoen over maskinen min, ikke sant, uten å være her fysisk. Så jeg veldig imponert over hvordan vi har klart å gå over til det, og hvordan studenter og ansatte skal vi si, klarer å takle de verktøyene som der. Sånn at vi har verktøy, og nå har vi blitt tvunget til å bruke det. Og jeg tror det som Einar og andre sier, at dette kommer vi til å ta med oss. Vi kommer ikke tilbake til den gamle situasjonen. Selv om vi nå åpner opp og kan være på campus og sånn, så kommer vi til å ta med oss en god del andre, skal vi si, nye arbeidsformer. Det jeg helt sikker på. Og det jo veldig bra da. Totningen sier at det aldri så gærent at det ikke godt for noe. Sant? Det sånn totning og gjøvikenser. Og dette jo veldig bra for miljøet da. Altså, når du ser flytrafikk og annen type skal vi si, forurensning som nå skjer rundt i veien, så det veldig bra å få en vekker. Akkurat den vekkeren her, den jo ikke noe gunstig på en måte, men for miljøet det faktisk en ganske sterk vekker. Og alle har hørt om dette flatten the curve nå, ikke sant? Man skal liksom sørge for at pandemien ikke sprer seg raskere enn at helsevesenet kan takle det.
Og det jo noen som nå begynner å snakke om den her globale flatten the curve. Altså vi snakker om, i Norge snakker vi om helsevesenets maksgrense tåleevne. At vi må sørge for at pandemien ikke går over den tåleevnen. Og man driver nå og bruker samme figur på verden og globalt, klima, og sier at dette verdens tåleevne. Og så må vi sørge for at vi ikke går over den når det gjelder utslipp og vår aktivitet. Så jeg tror som sagt at dette kommer til å ha store konsekvenser for arbeidsformene våre på alle mulige områder, og at det kan være en god vekker i en del sammenhenger. Du snakket en del om datatrøbbel der, og jeg kan ikke si at jeg har opplevd så mye selv, men en ting jeg virkelig nervøs for, og dette kanskje et vanskelig spørsmål å svare på, Gud, men hvis man har hjemmeeksamen eller en muntlig presentasjon, alt avhenger av dette, nettet går ned, hva skal man gjøre? Nei, da må vi gjøre det. Ja, da må vi gjøre det om igjen. Altså det gjøres nå risikovurderinger og analyser av alle disse ulike scenarioene. Blant annet dette med brukerstøtte både til student og vitenskapelig ansatte ved for eksempel gjennomføring av muntlig eksamen. Sånn at det tas veldig alvorlig dette her nå. Og det klart, skulle det skje at noe går ned, så det ikke verre enn at vi tar det opp igjen altså, og gjør det på nytt. Nå har vi gjennomført faktisk flere digitale disputaser de siste 3 ukene, både på Gjøvik og på NTNU generelt, og det har gått veldig bra. Og muntlige eksamener jo stort sett kanskje halvtimes sekvenser, så jeg tror at det kommer til å gå riktig bra. Jeg tror det vel Zoom antageligvis som vil bli brukt som verktøy i hovedsak, sånn som det ser ut nå. Men som sagt, det gjøres risikoanalyser. Det kjøres på i forhold til IT-støtte, brukerstøtte til både student og vitenskapelig ansatte i de situasjonene der. Ja, og vi hørte litt tidligere, Einar, du sa at det mest sannsynlig ikke ble en avslutningskonsert, men når ser man for seg at campus åpner igjen? Det i august? Håper vi på det? Tror vi på det? Kanskje litt vanskelig spørsmål å stille til dere, men vi kan jo starte med Einar. Et educated guess på når vi kan komme tilbake og leve normalt. Det jo det blir. Dette blir jo ren gjetning egentlig, men for å korrigere litt i stad, vi nok ganske sikre på at det ikke blir noen konsert, altså. Men det bare ikke tatt en formell avgjørelse på det nå. Nei, vi håper jo intenst at dette skal være, om ikke over, men på en måte at det skal gå an å møtes og ta imot studenter, og at de skal spise i kantinene våre, og at de skal kunne trene, og at de skal kunne gå på huset til høsten. Det det største ønsket vi har, men det opp til veldig mye annet. Så vi krysser bare fingre av vi. Og en ting jeg lurer på fra deg, Einar, nå det jo sånn at jeg tillitsvalgt. Det mange valg ute og går, og vi prøver å engasjere studenter i denne krisa. Og hva tror du studentorganisasjoner burde gjøre da, for å klare å rekruttere nå frem til høsten, slik at det ikke blir verre for neste år? Og hvordan skal man liksom nå frem med denne digitale verden vi lever i da, for å klare å få med studenter på ting? Man skal i hvert fall sørge for å på en måte holde løpende dialog med alle de du var i kontakt med før. Og så det noe som på en måte viktig for oss, men kanskje ikke har noe med det du spurte om å gjøre. Men altså, alle de du så før dette kom, og som du skjønte, sleit litt, som på en måte hadde behov for det litt ekstra. Det kanskje de du mer enn noen gang skal inkludere og ringe til eller chatte med. Så ja, det vel det jeg har å si om det. Det et vanskelig spørsmål, synes jeg. Ja, jeg kan jo håpe og tro her, men jeg håper jo at vi kan åpne campus til høsten. Det mitt håp.
Men veldig mye, ja, for det første så er det ikke jeg som skal bestemme, og for det andre så avhenger jo veldig mye av hva som blir utviklingen nå. Men det er mitt håp at vi skal kunne møtes og begynne å fungere som et campus med studenter og ansatte til stede. Så får vi se om det håpet blir oppfylt. Men frem til ut juni, som vi har sagt, så vil campus være stengt for vanlig studieaktivitet. Det vil være stengt for vanlig eksamensaktivitet. Og så gjenstår det litt om det blir åpnet på en eller annen måte. Det er ikke tatt en endelig beslutning på om det skal for eksempel være mulig å komme og sitte, som jeg sa, på et møterom eller et kollokvierom under noen, skal vi si, restriksjoner. Det vet vi ikke. Men det blir i hvert fall ikke åpnet noe campus på vanlig måte før i august. Så får vi se. Men jeg har også lyst til å drodle litt med det vi var inne på i stad. Altså, vi har hatt IT-systemer som jeg har fått rapportert veldig lite, skal vi si, trøbbel med. Altså, jeg har hatt disse her daglige møtene med liksom, den store felles koordineringsgruppa for beredskap. Det har ikke vært noe trøbbel som har vært, skal vi si, noe synderlig å legge merke til på IT-siden. Hverken rapportert fra studenter eller fra ansatte, eller fra lærere, eller fra administrasjon. Og det er imponerende, og det er jo noe med at, og dette er det samme vi hører fra andre deler av det norske samfunnslivet, så er det klart at her har IT og telebransjen og de som har ansvar for det, de har gjort en kjempejobb. Og vi må jo være utrolig glad for at vi har den infrastrukturen, for hadde vi ikke hatt den, så hadde jo NTNU gått fullstendig i stopp. Altså hvis ikke vi hadde hatt denne her både verktøyene og nettverk og det nå på plass, så hadde vi bare sagt at ok, da må vi slutte aktiviteten vår. Da hadde semesteret vært avsluttet per 13. mars 2020. Studenter og alt sammen måtte bare stoppe opp. Ingen eksamener, ingenting ville ha skjedd. Og det gir noen tanker. Jeg leste Aftenposten litt i dag tidlig, og det var intervju, jeg tror det var 25 barn rundt i hele verden som ble intervjuet. Og da var det mye yngre folk enn det dere som nå sitter og hører på her. Det var altså mer sånn 10-åringer pluss minus 2-3 år fra hele verden som sa hvordan denne tida var for de. Og fra store deler av, skal vi si, vår del av verden så rapporteres det om det vi har snakket om nå. Ungene de sitter hjemme, de får lekser, har kontakt med skolen og andre på digitale plattformer. Men så var det også intervju med et barn i India, som sa at hun gikk på en offentlig skole som ikke hadde sånne verktøy. Og hun måtte være hjemme nå hos familien, og skolen var stengt. Og det de hadde fått vite var at siden skolen var stengt nå, så måtte de ha skole hele sommeren. Altså hvis det åpnes igjen da. Og det er jo det som var aprilspøken i Norge, som jeg vet at en del skoler hadde nå 1. april, at de hadde en liten sånn morsom spøk til sine barneskoleelever og sa at siden det er dårlig progresjon nå, så må vi ha skole i hele sommer. I Norge var det en spøk, men i India er det en realitet. Så vi har noe å være takknemlig for, altså, rett og slett, oppi det hele. Ja, jeg er helt enig med deg der. Jeg tenkte å gå over til noen spørsmål fra publikum, ja. Og du svarte egentlig på det første jeg hadde tenkt å stille deg, som var hva hadde skjedd om vi ikke hadde PC og så videre. Men det neste spørsmålet til Gunn, det er jo slik at mange eksamener nå blir hjemmeeksamener. Og da er det vanligvis, fordi man har alle hjelpemidler tilgjengelig, at de kanskje blir litt vanskeligere. Har dere tenkt noe på det, og hva det kan ha å si for studentene, og problemstillinger knyttet til akkurat dette spørsmålet? Ja, det har vært diskutert mye rundt omlegging av vurderingsform, altså det har det. Men det er klart, nå er det er jo emneansvarlig og en faglig vurdering som ligger til grunn for det første om det blir lagt om til en ny vurderingsform, og for det andre hvordan eksamen da endres. Veldig mange ser ut til samtidig også ha endret karakterskala, så det vil nok være slik nå at ganske mange av de emnene som var skriftlig eksamen med karakterskala A til F, nå går over til å bli hjemmeeksamen med karakterskala bestått, ikke bestått. Det vil komme ut informasjon om dette så fort dette nå blir klart, hvilke emner det gjelder og hvordan endringene blir.
Men det jo en faglig vurdering som ligger til grunn for oppgaveformuleringen. Men det kan godt hende at, og jeg vet at det jobbes mye med det akkurat nå i disse dager. Ja, jeg hadde også tenkt å spørre når eventuelt man får vite om man får godkjent eller ikke godkjent. Det jo selvfølgelig vanskelig å svare på, som Ja, du sa. altså du får ikke, altså godkjent, ikke godkjent, det hører til de obligatoriske arbeidene. Så det 2 karakterskalaer. Enten så får du A til F, eller så får du bestått, ikke bestått. Og det kommer nå i løpet av de første dagene. Det blir klart. Det sagt at dette skal være på plass i hvert fall før skjærtorsdag, så det går nok kanskje inn i påsken for en del emner, da, men de holder på med omleggingen nå. Ja, det høres veldig bra ut. Også, kanskje vi kan prøve å ta litt påskeferie også, og ikke tenke så mye på skole, som hadde vært deilig for meg. Og så lurer jeg på til deg, Einar. Nå får vi studiestøtta tidligere, den kommer 15. april, og har sitt noen planer for eventuelt støtte studenter som har vanskelig med å spe ut pengene. Det noe dere kan gjøre i det hele tatt, eller må vi rett og slett bare håpe på at regjeringen kommer med bedre krisepakker for studenter? Vi har gjort noe. Jeg vet at idrett kompenserer for de som har betalt inn foreningsavgift. Angående bolig så må man nok støtte seg på regjeringens tiltak. Så har jo velferdstinget satt av en solid pott for å støtte studentfrivillighet, og ja, det vel det som foreløpig gjort. Situasjonen ganske krevende for sitt i forhold til at ekstremt mye av det vi tjener penger på per i dag, og som skal gå til studentvelferd, ikke oppe å stå. Så per i dag så det vi ser på. Ja, du nevnte jo treningssenteret der, og jeg vil bare gi et lite tips til lytterne våre, at Sitt har jo også kommet med hjemmevideoer, som man kan trene hjemme, som jeg kan si at jeg har prøvd å følge de, uten at jeg har gjort det veldig bra. Men det absolutt å anbefale. Og så lurer jeg på kanskje til Gunn, dere var litt inne på det i sted, hva skjer med seremoniene til avgangsstudenter? Blir det digitalt, som du sier? Blir det 2 og 2 går tur? Skal vi ha en turseremoni? Kan du si noe mer om det? Ja, det vil nok være litt ulikt fra institutt til institutt, kanskje, altså. Men det som NTNU, mange av fakultetene kaller den tradisjonelle utmatrikuleringen, den vil nok ikke foregå i den vanlige formen som også Jørn var inne på. Men jeg helt sikker på at fagmiljøene nå, når de nå får hodet over vannet etter å ha brukt masse tid på omlegging av undervisningsmetoder og nå omlegging av eksamen, også begynner å tenke på det. For de ønsker jo at studentene skal ha en god avslutning av studiene sine. Men det blir nok i en eller annen digital form, ja, det tror jeg, det jeg helt sikker på at det blir. Og så det jo viktig nå også, for vi vet at denne smittetoppen, den ikke nådd enda, så selv om vi nå går inn i påskeferien og føler at vi kanskje kan slappe av litt, så må vi fortsatt ta de hensynene som myndighetene krever at vi skal ta, for at vi skal kunne for eksempel da åpne opp igjen til høsten, sånn som vi ønsker, og som Einar også var inne på, at vi får en immatrikulering sånn som vi ønsker og sånn som vi pleier. Det avhenger litt av at vi nå i de neste ukene oppfører oss ordentlig og fortsatt holder på disse litt sånn strenge kravene og strenge levesettet som vi nå prøver å venne oss til. Og det jo mange helsefagstudenter som nå også blir brukt i gåseøyne inn i helseforetakene. Det vil være en del ansatte også som meldt inn i diverse helseregistre nå for å kunne bistå hvis denne toppen blir veldig stor. Så det mye som kan skje som vi ikke helt forutser enda.
Vi fikk også et spørsmål her. Jeg tenker å ta det videre med Gunn. Ja. Det er mange som lurer på dette med eksamen. Og hva skjer med vurderingsform og sensurfrist til bacheloroppgavene? Er det slik at permitteringer kan gå utover denne sensurfristen? Nei, vi har ikke noen permitteringer i NTNU, så i utgangspunktet skal det ikke det. Men det er klart at hvis vi får stort sykefravær, altså hvis vi får et koronautbrudd i et fagmiljø, så vil det selvfølgelig kunne bli utsatt sensurfrist. Men utover det så legges det ikke opp til at det skal være generell utsettelse av sensurfrist, så vidt jeg vet altså. Men vi må ta høyde for at det vil kunne bli en konsekvens dersom det blir sykdomsutbrudd i deler av fagmiljøet, eller hos eksterne sensorer for eksempel. Men vi må kunne rydde opp i det. Hvis det handler om opptak til masterutdanninger for eksempel, at man trenger et vitnemål fra bachelor for å komme opp til master, så snakkes det også nå om betingede opptak. Og det betyr at du vil eventuelt kunne få et opptak på betingelse av at du består i etterkant. Altså at du har bestått, men ikke fått resultatet ennå. Ja, og Jørn, vi snakket tidligere om at en del vurdering blir bestått, ikke bestått, og det har jo litt å si på snittkarakteren sin, og hvordan tror du det vil oppfattes av arbeidsgivere i senere tid, at man har bestått, ikke bestått, og nødvendigvis ikke en A i alle fag da? Nei, den diskusjonen har jeg faktisk ikke hørt noen har dratt, så dette blir sånn å skyte litt fra hofta, bare noen spekulasjoner her og nå, men jeg tror jo at både arbeidslivet og andre skoleslag og alt kommer til å ha en sånn koronagenerasjon. Altså det er jo de som går ut nå da, med de betingelsene. Og ja, så det, jeg tenker det vil arbeidslivet takle veldig bra. Altså de som klarer å bestå nå med en bestått, og så kommer det en annen som har skal vi si, gått ut et annet år med en A. Jeg tror det stiller akkurat like bra. Det er min på en måte gest da, men selvfølgelig tida vil vise om det er riktig. Ja, og jeg synes også det er viktig, og jeg støtter deg i det, Jørn, og jeg synes det er viktig å presisere nå at studentene de må gå opp til eksamen. Det er viktig å synliggjøre at man kan gjennomføre en eksamen også i en slik periode. Og så er det jo sånn at det er jo bare disse emnene fra nå i vår for de fleste som da er gjort om og har fått en annen karakterskala. Resten av karakterene på vitnemålet står jo der som det gjør. Ja, vi fikk enda et spørsmål knyttet til det, og hva har det å si opptak til master eller videre høyere utdanning? Det er ganske et teknisk spørsmål, men kan du si noe om det, Gunn? Ja, det er et teknisk spørsmål, og det har absolutt vært oppe til diskusjon, og det er også oppe til diskusjon i nasjonale fora, som i Universitets- og Høyskolerådet, og også i departementet. Så det kan komme noe på det fra nasjonalt hold, men det jobbes jo med alt dette nå, med utgangspunkt i at det skal være til de beste for studentene på en måte, at vi skal tilrettelegge best mulig for dere som nå er avgangsstudenter, og slik at det ikke skal bli til hinder for videre studier. Og en ting jeg lurer på, vi har jo snakket en del om reise og sånn i dag, og internasjonale studenter, men hva skjer egentlig til høsten? Kan vi dra på et opphold i utlandet? Vet dere om vi får lov? Må vi vente? Jeg vet ikke om Gunn kan si noe mer om det. Jo da, altså jeg kan si litt om det, men det store svaret er egentlig vet ikke. Det jobbes med det. Det jobbes med internasjonalt opptak, det jobbes med både utveksling og innveksling. De enkelte landene håndterer dette litt ulikt, men dette skal det tas avgjørelser på fortrinnsvis innen 1. eller 15. mai. Så vil man se på, er det mulig å dra på utveksling høsten 2020, og kan vi ta studenter inn fra utlandet, og eventuelt hvilke land høsten 2020. Så i løpet av en måneds tid så skal vi ha, eller halvannen måned, så skal vi ha klare retningslinjer for dette. Altså enten
Ja, enten det blir retningslinjer for hele NTNU, eller det kan jo også bli ulikt fra studieprogram til studieprogram, selvfølgelig litt avhengig av hvilke samarbeidspartnere og i hvilke land man har de. Ja, og nå det jo sånn at nå har vi snakket sånn cirka en time, og vi tenker å gå mot avslutning snart, men jeg lurer på, det noe dere har lyst til å si sånn til slutt? En appell eller noe? Jeg vil også slenge med et lite morsomt spørsmål, og det hva savner dere mest med det vanlige livet før korona? Og jeg tenker at Einar kan starte. Jeg savner gode kolleger. Jeg savner voldsomt kontakt med studenter. Jeg jobber tett opp imot studentfrivilligheten ellers, og på en måte det det som holder meg ung, og pleier jeg å si da, men det mulig det en livsløgn. Som en appell, ta vare på hverandre, ha en god påske, og det går over. Det kloke ord fra Einar der. Gunn, har du lyst til å fortsette? Ja, hva jeg savner mest, jeg hadde nesten ikke trodd jeg skulle komme til å si at jeg savner å pendle. Jeg sitter jo her på Lillehammer, og jeg savner for så vidt ikke selve pendlinga, men jeg savner jo selvfølgelig kollegaer. Og man setter jo pris på det arbeidslivet som vi en del av. Det å være i et arbeidsliv og i en velferdsstat som gir oss den tryggheten som kjempeviktig i situasjoner som dette her. Det jo bare blitt mer bevisst på og mer glad for, tror jeg. Og savner selvfølgelig tettere samvær med nære kolleger, det å kunne stikke innom hverandre på kontoret og så videre. Appell videre, det må være litt sånn, uten å bli tante Sofie, men nå må vi oppføre oss de neste ukene. Vi må litt sånn Atle Antonsen tar deg sammen. Man har litt lyst til nå å tenke at det kanskje det på vei over, men alle tall og statistikker viser at det ikke det riktig enda. Så vi må holde ut, og enig med Einar, det går over, men vi må holde ut noen uker til. Ja, og Jørn, hva tenker du? Nei, altså det jeg savner, det jo for så vidt det som alle tror jeg her sitter og sier. Altså det sosiale samværet med både kolleger og venner, familie. Ikke sant? Det jo det som trasig med dette her, at vi skal sitte stort sett hver for oss her og der. Det skikkelig trasig, og så det savner jeg veldig. Og Gunn sier du savner ikke det å pendle. Og sånn sett så savner ikke jeg heller å drive og reise til Trondheim. Men jeg savner jo allikevel å kunne være i Trondheim og møte kolleger i hele NTNU innimellom. Altså sånn at det en del av denne jobben som gjør den rik, å kunne møtes fysisk innimellom. Appell, for å ta den litt mer sosiale biten, da Gunn hadde en veldig bra appell, men fortsatt å være kreative på å opprette sosiale møteplasser i cyberspace nå i denne tida. Og som en del av den sosiale, skal vi si, møteplassgreiene som dere får til, ta vare på hverandre. Det viktig nå, mer enn noen annen gang kanskje, å virkelig gjøre det. Og så håper jeg da at dere kan få en god påske i cyberspace, og at vi møtes igjen fysisk når dette over. For det går jo over. Så god påske. Ja, jeg håper endelig vi kan få en god påske. Til slutt så vil jeg vil ha en liten appell jeg også, og det jo egentlig bare å ta vare på hverandre og spill og ha quiz på Skype, og det veldig gøy, og jeg får veldig mye glede ut av det. Og jeg savner jo en god fest da, jeg må jo si det, som student. Det jo alltid gøy. Og så vil jeg takke dere alle sammen, Einar Skare fra SIT, Gunn Rongstad fra Utdanning, og Jørn Wroldsen, viserektor. Og jeg vet at hvis dere har noen flere spørsmål, det bare å kontakte SIT og NTNU, så skal de svare på det, og beredskapen på for tiden. Og takk til alle som så på og stilte spørsmål. Så får vi se om vi kanskje gjentar dette, eller huset kommer med en annen type quiz senere, og god påske alle sammen. God påske. God påske.